Hei alle sammen, og velkommen til en ny vlogg-video-ting-shit. Jeg kom nettopp hjem fra Oslo. Gjett hva jeg ser? Stengt vei og bygging rett utenfor leiligheten. Woohoo! Så nå er det jo bare egentlig å... Hva skal jeg si? Jeg får ikke gjort så jævla mye med det akkurat. Har ikke fått noe beskjed fra kommunen, så jeg synes det er jævlig dårlig til å spørre. Hva faen er det dere driver med? Sånn skal man si fra når parkeringsplassen jeg betaler for å stå på blir... utilgjengelig. Hvertfall. I dag så er det egentlig dritfint. Jeg skal filme masse i dag. Jeg har hvertfall vært i Oslo fra... Jeg har vært i Oslo fra fredagen forrige uke til nå i dag, tirsdag. Dere kan jo se hvordan jeg har dratt fra hjemmet mitt. Liksom, her står det asjett og iskaffe. Så rydder jeg ikke opp før jeg stikker noen sted, sånn at jeg kan komme hjem til et hyggelig hjem. Her er det også rot. Jeg vil ikke snakke om inn på kjøkkenet her. Det er liksom... Gud, jeg blir så sur. Her er liksom søppel. Jeg har ikke tømt søppelkassa. Det stinker jo her. Her er det... En pakke som jeg skal åpne etterpå. Klesvaska som fortsatt henger her, masse dritt. Så planen i dag er egentlig bare å først rydde opp. Og så skal jeg vise dere et par plagg fra Big Book som jeg har fått sponset. Så videoen her er i samarbeid med Big Book. Altså, hvem faen vet ikke hva Big Book er liksom? Ingen. Så skal jeg få rydda vekk litt klær som jeg ikke bruker mer. Så jeg skal ha en sånn rydde- og jobbedag og bare være effektiv. Klokka er nå 12. Jeg har kjørt hjem fra Oslo og er hjemme nå. Så nå skal jeg i hvert fall gå ut med søpla. Og så får vi se. Og det er så varmt. Jeg har ikke lyst til å snakke om det engang. Og jeg bor i 3. etasje. Loftsleilighet. Med skråtak og vinduer i taket. Her blir det varmt. Ok, så før vi fortsetter med denne videoen, så skal jeg vise dere et par plagg fra Big Book. Og jeg har en rabattkode til dere å bruke både i fysisk butikk. Da regner jeg med at man sier koden i kassa, og så får man 25% avslag. Eller skriver de inn på Big Book sin nettside når du skal handle på nett. Og koden er AmaleO25. Og de gir 25% rabatt på alle fullprisvarer. Da kan vi begynne med kanskje det plagget jeg har fått mest spørsmål om. Og det er den her koden. Kose-shortsen, tøy-shortsen, som ser sånn her ut. Og den er litt lengre enn en vanlig shorts, men litt kortere enn en sykkel-shorts. Og den her er altså så digg. Jeg bruker den så å si hver dag. Jeg har brukt den siden jeg har fått den, og jeg elsker den. Jeg har den i ekstra small. Den har en sånn deilig kosestopp på innsida, og jeg har bare en joggebukse, bare i shorts. Så jeg ønsker meg sånn her sykt lenge, så jeg er veldig glad for at Big Book hadde det. Så har vi også en annen nydelig topp som jeg har brukt en del. Jeg brukte den når jeg var på en liten fest på lørdag. Og jeg brukte den på Instagram. Og det er den toppen her. Den ser sånn ut. Den knytes foran her. Og er veldig cropped. Så det ser nesten litt ut som en slags bikini, bare at det er en topp. Men jeg synes den er sykt fin og flatterende. Og den liksom gir puppene et lite løft. Selv om jeg ikke har så mye pupper, så fikk jeg en liten kleft. Så den her har jeg også i ekstra små. Og nei, den likte jeg veldig godt. Veldig fin beige farge. Så har jeg en annen ting som også er veldig trendy akkurat nå. Og det er sånne her t-skjorter. Som er sånne søte små t-skjorter. Og den her er gul med litt sånn frynser nederst. Og super stretchy og fin i stoffet. Den er bare super søt. Jeg har begynt å like litt søtere klær også. I tillegg til den skate vintage, jeg vet ikke hva stilen min. Og så har vi et set med et skjørt. Og en topp. Så skjørtet ser sånn her ut. Jeg har også vist det her på Instagram. Så hvis dere lurer på hvordan de sitter på, så har jeg tatt bilder av det på Instagram. Det er hvertfall dette skjørtet. Det er et langt, langt skjørt som sitter godt i livet. Og det her har jeg ekstra small. Og det kan man da matche med denne toppen som også er i ekstra small. Og den sitter altså stramt først her. Super stretchy her også. Og så har den sånn litt sånn der puffy armer. Og jeg bare elsker når det er sånn flowy sommerprint. Altså det er så koselig å gå med. Og det siste er tre bukser. Men den første buksa her er denne buksa som har sånn wide leg. Så den sitter jo ikke stramt. Men den, altså buksa har wide leg, så den er på en måte slack, og så går den litt ekstra ut i beina. Jeg har alle buksene i størrelsen 26. Jeg elsker buksene til Big Book. De har, altså de holder så bra, og de er veldig flinke til å da fremheve formene man har. Og så har jeg en annen bukse som er litt mer sånn, jeg vet ikke hva hvordan skal jeg forklare det?
egentlig. Den er i hvert fall sånn beige, som ser sånn her ut. Den er veldig spesiell og morsom i livet. Altså, jeg synes det her er dritfett å ha sånn her i livet. Som liksom... Litt sånn ballongaktig oppi der. Elsker den her, fordi stoffet er så synssykt sånn mykt. Og det siste er kanskje favorittbuksa, og det er den her svarte boyfriend-girlfriend jeans da. Den har sånn her nydelig farge, og så er den bare sånn boyfriend-girlfriend jeans passform. Så det var plaggene jeg har valgt ut fra Big Book. Hvis du likte de, eller har lyst på noen av de, eller bare generelt elsker Big Book, så husk å bruke koden min AmalieO25 for 25% rabatt på alle fullprisvarer. Og den koden varer til 30. august. Så planen i dag er egentlig å rydde leiligheten for liksom declutter ting. Jeg vet ikke om det gir mening, ja. Men jeg har jo en liten leilighet som jeg eier i Tønsberg. Å fy faen, den planta der. Jeg er ikke fornøyd på meg. Og planen er da å gjøre det mer, litt mer hyggelig her. Den er 48 kvadrat, som betyr at det er et par ting som står stående fremme, som jeg ikke vil ha fremme. Så jeg skal kvitte meg med et par ting, og så skal jeg bare få organisert det bedre. Jeg trenger på en måte den starten på etter sommeren. Jeg må ha en ny start på en måte fra etter sommeren, og ryddig og organisert, og jeg elsker å organisere og alt sånt der. Det er bare det at jeg må bestemme meg for det for å gjøre det. Så jeg tenker at jeg skal først organisere klær, fjerne litt klær, sånn og sånn. But first coffee. Og så skal jeg rydde inni matskapet mitt, hvor jeg har masse rot. Det har jeg gjort før. Egentlig bare overalt hvor det går an å organisere og kaste ting og gi bort ting og sånt. Nå kommer jeg på at jeg har jo ikke flere søppelsekker igjen. Fuck! Så jeg tenker vi bare starter med klærne, ja. Og så begynner vi. Et par korte ting. Jeg blir bare så faktisk, så for å være helt ærlig, så blir jeg ganske forbanna. Fordi det virker som at hver gang jeg kan jo ikke snakke for noen andre enn meg selv, fordi jeg vet faktisk ikke om noen andre enn meg får så mye pirking på når man skal dele en god hensikt, eller stå for en god sak, eller dele noe sånn som er bra og påvirker folk til noen gode ting. Når man da snakker om å bruke påvirkningskraften sin på noe bra. Som blant annet i går så la jeg ut bilder av strekkmerkene mine, og selvfølgelig, ja, jeg har ikke de verste strekkmerkene, kan vise det. Og så syns det så sykt dårlig i forskjellige lys, men jeg vet ikke om dere ser de så godt nå, men jeg har i hvert fall en del strekkmerker fra herfra og helt opp til bak på ræva. Jeg har også noen på innsida her, og jeg elsker de. Poenget var at jeg hadde tatt et bikinibilde av meg selv, og så jeg på bildene at, oi shit, strekkmerkene mine synes jo på de. Så tok jeg noen flere og prøvde å fremheve de da, på bildene og med filtre, fordi jeg redigerte de akkurat som alle andre bilder ville redigert, fordi jeg synes strekkmerker er like naturlig som et jævla selfie av trynet mitt. Og det virker som at hver gang noen influensere, kan bare snakke for meg selv her nå, eller jeg, ja, skal ytre seg om noe bra eller positivt, så finner folk måter å fuckings pirke på det også. Nå har det vært at fått meldinger av noen at du har ikke strekkmerker, ja, du har så vidt noen, og du brukte filter, og alt er gærent. Så er det sånn, men fucking se på budskapet da! Ok, jeg har ikke de største, jeg har ikke det meste. Men uansett, den mengden jeg har kan være ekstremt usikker for mange andre som har akkurat samme mengde som meg. Jeg blir så sur, fordi det er liksom, hvorfor skal man måtte pirke på noen når det eneste den influenseren gjør er å dele noe positivt for følgerne sine? Om du følte deg truffet fordi du har mer strekkmerker enn det, hva faen er det å si? Jeg prøvde å appellere til unge, voksne og eldre og alt for å si at strekkmerker er normalt, uansett hvor mye du har, hvor lite du har. Så kommer det at, ja, men det bildet du la ut på Instagram, da var det ikke nok. Og så er det sånn, ja. Men for faen, det er fortsatt sånn jeg ser ut.
akkurat i det lyset, akkurat den vinkelen, så strekkmerkene mine sånn ut. Og så mens jeg filmer med Blitz på kvelden, så ser de ut som det jeg la ut på story. Hvorfor skal jeg måtte ta bilder når det synes mest for å fortjene å legge det ut? Det virker som at det... Man må ha nok strekkmerker, eller mye, for at man måtte kunne få lov til å legge det ut. Fordi hvis ikke, så får man ikke lov. Fordi det er så lite. Bitch, du har ikke sett meg naken, du har ikke sett strekkmerkene mine, du har ikke sett meg i forskjellige stillinger med disse strekkmerkene. Du vet ikke hvor mye jeg har. Og det er vanskelig å vise på kamera, fordi strekkmerker er strekkmerker. Dere vet selv, dere som har det. Jeg vet faktisk ikke hvorfor jeg har fått dem, men allikevel så synes jeg de er veldig fine. Og det virker da som at fordi jeg ikke tok... Poenget er egentlig bare det at det er bare så irriterende at visse mennesker alltid skal finne en måte å finne feil ved deg på. Finne feil ved det du legger ut. Pirke på, hakke på. Altså, kan ikke folk bare få lov til å legge ut det de vil? Så lenge jeg ikke har lagt ut noe støkt om noen andre mennesker eller noe som faktisk er å kritisere. I mine øyne så har ikke det her vært noe å kritisere. Min kropp, la meg legge ut bilder av mine strekkmerker om jeg vil det. Hvorfor skal man kritisere hvor mye jeg har for at jeg kunne få lagt ut og sagt at jeg skulle ønske strekkmerkene kom mer frem på kamera. Det var en liten bit. Jeg bare føler at en del influensere føler det samme som meg. At når man engasjerer seg i noe bra, så er det altså også folk som kommer og på en måte skal kommentere negativt på det. Og si hva du ikke gjør. Og på en måte bare finne alle mulige måter å gi meg dårlig samvittighet for et eller annet. Eller pirke på. Kan man slutte å være så jævla krenke Norge? Kan man bare unne folk noe bra? Og bare heie dem opp? Det står jeg for. Jeg står i hvert fall ikke og pirker på andre mennesker. Bare fordi at de har mindre strekkmerke enn meg. Og de har lagt ut et bilde av det. Så nå skal jeg fortsette å rydde, og så skal jeg lade telefonen min, nei, kamera. Og så tenker jeg vi snakket litt senere. Jeg blir så irritert! Noen ganger så er jeg sånn, jeg blir ikke... Det er ikke det at jeg ikke greier å ta til meg kritikk, men det er bare det at jeg vet forskjell på kritikk og pirking. Og det her er ikke... Det her er bare unødvendig pirking på andre mennesker. And I'm not here for it. Åh, herregud, jeg er så varm. Nå har klokka blitt 3, og jeg har fullført bare rommet eller klesskapet mitt. Jeg har fylt 1, 2, og litt småtteri til Hans Ivar med klær. To poser med... To søppelposer med klær som jeg skal gi til kirkens bymisjon, og veninner og sånt. Og så er det den til Hans Ivar. Fordi det er jo ikke noe hemmelighet at jeg får en del klær, for jeg har klessponsorer. Og derfor gir jeg det jeg har brukt til gode formål, som for eksempel kirkens bymisjon. Det er nei, jeg kommer ikke til å selge klærne mine. Jeg vil heller gi dem bort til disse formålene. Dette er en sånn skuff som, eller den her, altså, nei. Det blir aldri bra, ikke den heller, sokker og truser og sånt. Blir aldri bra. Så har jeg t-skjortene mine her. Det har ikke blitt så bra det heller. Det får bare bli sånn her. Ja, ikke sant. Så har jeg gensere, bukser i forskjellige farger, og olabukser og sånt. Her har jeg koseklær, så har jeg treningstøy, sommerklær, og her er det bare belter og rumpetasker og sånt. Det kommer aldri til å se bra ut uansett. Og her er bare noen av favorittplaggene mine som jeg ikke vil henge opp fordi, nei, ikke vil krølle sammen fordi de er kule. Så i det herlige skapet mitt, så har jeg da rydda og sortert. Og under her så har jeg litt andre ting. Ble jeg bedre enn det har vært, i hvert fall. Og det er egentlig det jeg har gjort. Brukt nesten 3 timer på. Altså, det her klesystemet mitt ser så jævlig rotet ut, men det får bare være sånn. Jeg har jo tenkt til å flytte til Oslo i løpet av det året her, og leie ut min leilighet her, og leie Oslo. Bare fordi at jeg vet ikke om jeg kommer til å like å bo der, derfor gidder jeg ikke å ta på lån og kjøpe noe da. Nå begynner helvete. Åh, jeg har ikke lyst i gang. Da setter vi i gang. Altså, ok, jeg er så dum, fordi hver gang jeg er på butikken så sjekker jeg ikke om jeg har ting. Sånn som denne dressingmiksen, sjukt god. Den har jeg en av her. Så har jeg 3 pakker med 3-pack. Og så er det pluss 4 holiday-dipper, som betyr at jeg har kjøpt flere pakke med holiday-dipper. Iste, den visste jeg ikke at jeg hadde. Så jævlig digg, den kan lage iste, ikke sant? Så her ja, enda en til. Litt nudler. Jeg har masse... Åh, fy faen, det her er så dumt. Som dere ser, i det lille skapet der, fikk alt det her plass til. Jeg tenker jeg bare speeder opp, og så får dere bare se hva jeg gjør med det skapet her. Åh, det kommer til å bli så kaotisk, det greiene her. Dette er så dumt.
Dette er resultatet av overhylla. Det er i hvert fall litt bedre oversikt enn før. Skal jeg vaske og rydde i den hylla? Den er ikke så ille, men det ser ut som et helvete. Det har blitt resultatet av matskapet. Ble mye mer ryddig her nå. Men det er jo ikke fint, men det er et skap, så det lukkes. Og det her derimot, så må jeg få til noe system. Fy faen, altså. Og også her inne. Det går liksom ikke helt an, så jeg vurderer å flytte alle bæreposene, og så få krølla de sammen og lagt de her nede. Er det at jeg har lagt poser og sånt tull under den skuffen som ikke syns. Så jeg rydda oppi her. Her så har jeg da fått gjemt bort vaffelhjernen mitt, holdt jeg på å si, toasthjernen mitt. Så har jeg noen nasjetter og sånt der, og så har jeg blenderen min der. Det er veldig liten plass her. Og her så har jeg kjelene mine der nede. Det har vært et rot her sjukt lenge. Og der oppi har jeg boller og sånt, så det ser bare sånn ut. Men her skal jeg få rydda og vaska i den greia her. Så det som skjer nå er det at jeg har rydda enda mer i skuffer. Jeg har ikke rydda overflater og sånt. Det må jeg gjøre i morgen. Jeg rekker ikke det i dag hvis jeg skal trene og alt sånt. Men jeg skal i hvert fall gå ned med søpla nok en gang. Gå ned med ting i boden. Siden jeg bod. Men først så må jeg lage meg litt mat. Sånn at det blir klart innen jeg er ferdig. Så jeg skal stekke litt poteter og sånt nå. Noen ting jeg har gjort er det at jeg har bestilt litt posters til bildene mine bak her. Og bildet der og i stua. Fordi de har jeg ikke byttet ut siden jeg flyttet inn her. Og jeg begynner å bli ganske drittlei. Bestilte da bilder fra Desenio. Det er den siden jeg vet om. Og jeg har i hvert fall bestilt disse to bildene her. Nei, jeg har kanskje ikke. Jeg har bestilt det i hvert fall. Det er litt mer abstrakt. Og jeg har også bestilt et bilde med en jente i nipple piercing. Og jeg gleder meg. Så ser jeg på en nydelig vakker dame puttene henne som jeg legger meg. Nå så skal jeg kutte poteter og sånt. Og så skal jeg gå ned med søpla. Og så skal jeg lage meg rødbett burger. Missing someone.